For meg så var det nesten som en åpenbaring å komme på musikklinja. Fordi at du får medelever som da blir gode, gode venner, som er interessert og brenner for det samme som deg. Når man går i 10. klasse, så virker det kanskje litt skummelt å velge en linje som ikke alle vennene skal på. Men det gjør ingenting, for når du kommer her på musikklinja, så møter du folk som har samme interesse. Når man begynner på musikklinja, så får man Mac, musikkprogrammer, så får man lov til å bruke studio. Vi har noen helt fantastiske lærere som virkelig brenner for det samme som oss. Det som er fett med musikkrommene her, er at vi har tilgang til dem når som helst, og vi kan spille og ha det gøy i for eksempel fritimene. Som gjør at vi kan komme hit og spille til og med i helger og ferier. På skolen så spiller vi band, vi har egne som er taltimer, på utenomskolen så spiller vi masse øy. Jeg søkte danselinja fordi jeg ville ha en litt alternativ og spennende hverdag. Men når vi er ferdige her, så får vi fortsatt studiekompetanse, så jeg kan bli så sett det jeg vil. Jeg valgte å gå på danselinja fordi at jeg hadde lyst på mer dans. Jeg danset hele livet, og det har hjulpet meg med å finne ut at jeg faktisk har lyst, og så prøve å gå videre med dans etter videregående. I løpet av en uke her på danselinja så har vi både fysiske dansetimer, og så har vi også noen teoretiske timer hvor vi lærer om danshistorie, dansanalyse og litt sånn hvordan kroppen fungerer og muskler og tøying. Her på danselinja så har vi danser i tre stiler eller sånt. Da vi danser ballett, jazz og moderne. Og det er veldig gøy, da har vi forskjellige lærere i alle de. Hvor vi først i første klasse har man bare jazz og ballett, og så i andre klasse så får man moderne også. Så da får man jo en variasjon i stilet og lærer mye nytt. Vi gjør noe som vi synes er veldig gøy, og vi har en sykt gøy klasse. Vi alle blir veldig nærme og gode venner, så vi har det veldig gøy. Vi samarbeider også mye med musikk og dramaklassen, som gjør at det blir et veldig bra miljø på tvers av alle linjene. Det jeg synes er mest gøy med å gå på dramalinja, er at du får jobbe sammen med andre mennesker mot et mål. Og at du får skape noe som er større enn deg selv. De som har lyst til å utfølge seg selv, får begynne på dramalinja. Hvis man har en dårlig mandag, så har man noen timer drama, så har man plutselig en god mandag. Ja, jeg tenkte jo først å begynne på studiespesialisering. Det som først fikk meg vekk fra det var at jeg var egentlig bare lei av samme gamle system. Jeg ville ikke ha tre år til med ungdomsskole på et litt høyere nivå. Det er et fantastisk miljø. Vi er jo som en svær vennegjeng. Det er kjempehyggelig. Jeg er veldig glad i skuespill, jeg er veldig glad i film, jeg er veldig glad i teater. Jeg har lyst til å videreføre den interessen og få jobbe mer med det, og få jobbe med det i skolesammenheng var bare perfekt. Til deg som lurer på om du skal søke dramalinja, så skal du det. I hvert fall hvis du er interessert i å ha en annerledes skolehverdag hvor du får jobbe med teater sammen med andre motiverte medelever.
Det handler ikke først og fremst om å pugge manus og få beskjed om hvor man skal stå, og så stå der og skinne i lyset, men det å kunne lage teater. Du trenger ikke å ha lang erfaring fra teater for å begynne. Her går det elever som aldri har stått på en scene før, men som har lyst, og elever som har drevet med teater hele livet. Du må være motivert for å stå på. Det er mye å gjøre. Du lærer masse om deg selv, du lærer masse om å jobbe sammen med folk. Du lærer å håndverke og lage teater.